fødde som barn i det førre årtusen i Førde med sentrum i sør. Med kaffe på grillen og bøker på husen, du fikk både spiker og smør. Og samvirkelaget har flyttet til Kronborg, her er ikke mer konfeksjon. Og for Fretex det bøtta, og Narvesen slutta, og Nestun gikk av med pensjon. Men du får levande lys, lys ifra løyter. I sentrum sør, vi helder ut, her på vår kant. Med astrid blomst og rød tulipan, tåler vi støyten. Om businessen fall, vi et raspeball med pils på pikant. På leikebutikken til Gynge Hest Larsen, han flytta til sentrum i nord. Han strudde det skilte, Gestimsen fikk stål, han sopte profitten og fôr. På barnehager kjappa på Narvesen trappa, der selger sin siste gitar. Ja, det var jo ille at Mozart var stille, og stille var Piaf og Le Har. Men du får levande lys, lys ifra løyten. I sentrum sør, vi heller ut, her på vår kant. Med astrid blomst og rød tulipan, tåler vi støyten. Om businessen fall, vi et rasteball, med pris på pikant. Visse avansen, men vi heldes skansen, hva gjør kommunen med det? Når vi misser trøkket, hvem er det som sløkker? Hvorfor må vi trappe ned? Jo, Fritzen og Ida, der borte på nordsida, handler de tørt under tak. På Kronborg er byen, men finner de hyen, er asfalten der i din smak. Men du får le!